Det bodde en gang i en stor skog en liten kanin som het Petter. Han hadde blå jakke. Sorry! Men ingen bukse. Neste år. Bare kom! Hagen vår! Spis hva som helst! Hei, prøvde ikke du å ete meg? Spis meg tennene dine. Og så gjør sånn. Ja, ja, ja. Det var deg! Jeg visste det! Sånn går det! Godt å se deg! Blir du kjent med kaninen? Bak legenden. En ting som kan stoppe denne festen! Åh, MacGregor kommer! Løp og gjem dere! Det bare i begynnelsen. Petter Kanin. Felix, blunk! Blunk! Billys. Kommer snart.